Jeg registrerer at næringsministeren igjen skryter av sysselsettingsveksten. Det har vi hørt før. Samtidig så dokumenterte representanten Svein Flåtten at sysselsettingsprosenten, altså andelen som sysselsatt, nøyaktig den samme i dag som det den var da Stoltenberg II-regjeringen kom på i 2005. I valgkampen i 2005 så fikk vi høre fra opposisjonspolitiker Trond Giske at næringsminister Børge Brende bløffet når han skrøt av hvor mange arbeidsplasser som var skapt, og ikke snakket om sysselsettingsprosenten. Erkjenner næringsministeren at andelen som sysselsatt, altså sysselsettingsprosenten, nøyaktig den samme i dag som det den var da Bondevik II, sentrum-høyre-regjeringen, gikk av i oktober 2005? Ja, presidenten vil bare få kommentere at begrepet å bløffe om andre politikere vanligvis påtalt som uparlamentarisk. Nå brukte representantene som sitat. Og la presidenten si det på den måten at presidenten håper at i den grad daværende representant Giske sa det fra Stortingets talerstol, så håper presidenten at daværende president påtalte det. Statsråd Giske. Det var en korreks med tilbakevirkende kraft, president. Jeg vet ikke om det er åpning for det. Men det altså slik at under Bondevik-regjeringen fikk vi ca. 23 000 flere arbeidsplasser i Norge på 4 år. Nå har vi altså fått over 250 000 flere arbeidsplasser på 6 år, og det gjennom den tøffeste krisen i Europa. Og det er jo ikke sånn at når Spania og Frankrike og Italia og andre har skyhøy arbeidsløshet, så skyldes det mangel på folk. Det er jo masse folk i disse landene, men likevel har man da stor arbeidsløshet. Så det at det kommer en stor befolkningsvekst i Norge, er jo ikke noen garanti for at det kommer mange flere arbeidsplasser. Det kunne jo like så godt bli større arbeidsløshet av at man importerer mye arbeidskraft, eller at ungdomskullene bidrar til flere arbeidstakere. Så det at det skapt over 250 000 flere arbeidsplasser, 2/3 privat sektor, må i hvert fall borge for at næringspolitikken ikke fullstendig mislykket i Norge, når altså Europa har 24 millioner arbeidsløse. Og det mitt hovedpoeng, president.